course I cannot hear when I'm supposed to turn the volume again. I guess I hear the sign. I guess so. So they're really zoomed in to both Carillon and Dulac Ospreys several times. It's good. It can even be that the system makes it automatically. This is how it works in Zooms. When you have several people, it zooms in on the person talking. They think, I don't know whether they hear or something. I would guess that they also see you. There must be some screen. Six minutes. Take time for the queue to arrive. Can you give me my elephants? Shoot inside. Okay. It should be something. It's on the floor. Very well.
the black. Of Corona, they have to do with elbows. Yeah, people do also do, yeah, elbows or this. They're still waiting for this Elisa person, isn't it? No, I think somebody is going to be upstairs. Like every time. Another person. Can be something came in the way or something. Not also last time she wasn't there. There was like this an elderly man that came, a friendly dude actually, came in replacement of her. Yeah.
It's not zoomed in on the person that's over there on the other side. I have the zoom in on Carl von Rell, Lefos groups. And that's the most important thing. Well, I think you will see that automatically zooms in on who's talking. Hmm. This person made this lying report. This person, Tokyo, Japan, or whatever. Next week we make the complaint to Sigurd Fren. Hmm? Not the right one. It's only the last one. I don't hear anything. No, I guess they can mute that. Don't put it too loud, otherwise it will. Hmm. Kvalitet på både bild og lyd, takk. Ja. Så det en sånn mute-knapp. Det en knapp som du kan trykke på slik at vi ikke hører deg mm-hmm. eller det som skjer i din bakgrunn. Mm-hmm. Kan du si om du kan finne ut det? Ja, men dere kan høre alt. Jeg har ikke noe... Poenget at du skal forklare det. Men når vi har de innledningsforedragene, så skal det jo ingen andre enn den som har innledningsforedrag og dokumentasjon si noe.
Ja, det kan jo være forstyrrende. Men vi kan komme tilbake til det. Ja, kan vi ikke gjøre det, for jeg skal være stille ellers, og ellers er det ikke noe dere kan høre, så... Så møter vi folk og møter saksvandrer, det Kari og Omre. Her Kari Gilje og Omre. Og så har vi da rett satt en sakkyndig psykologspesialist Line Merete Tangen Ånerøm. Greit, og vi har da på slutt en fellesvisning av det juridiske, nei, av det faktiske utdraget her. Er det greit? Kan dere bruke de skjermene? Dere ser det som står på? Det et helt annet utdrag som ligger der. Ja. Hva se, hva tenker du på det? Ja, det er bare, det er bare jeg som har... Nei, jeg tror ikke jeg har gjort noe med det. Hva se, hva tenker du på at det er helt annet utdrag? Det var en sak her i går, så da, sånn da. Nettopp, ja. Skal vi se, Mikalsen, du har jo ikke dette utdraget. Er du kjent med dokumentene, eller har du utdraget i papirform? Jeg kan et hvert dokument ut av mitt, så det ingen problem. Men de som skal ha innledningsforedrag vil jo da nødvendigvis vise til sidetall. Ja. Så vil du også være litt oppmerksom på at du skal vite hvilket dokument det er? Ja, jeg kommer til å vite det at jeg hører et par setninger allerede, så kommer jeg til å vite hvilket dokument det er, så det er ingen problem. Ja. Så har retten pålagt referatforbud, og den kjennelsen den er lastet opp i aktørportalen, og den har følget til slutning. Retten pålegger referansforbud for saken til taker, aktører og vittner i sakene 20-1762-73, tvi av lag G, og 20-85-099, tvi av lag G, gjennomdomsforlovet 79-28, oppstav B. Referansforbudet gjelder tausetlagte dokumenter i saken, gjengivelse av parts- og vittneforklaringer under motblandingen, samt opplysninger som kan bidra til å identifisere sakens parter og vittner. Så er det slik. Som ikke det står i slutningen, men at referatforbudet det gjelder til retten beslutter noe annet. Og det skal oppheves når det antas at grunnen til forbudet ikke lenger er til stede, kan anvise at de skal være til stede uten forankring. Og så jeg kanskje gå gjennom hva saken er. Knut, dette her skal ankes. Ja, jeg tror du skal skru av det. Du har noe som skru av det. Ah, ok. Du skal ikke nå avbryte når noen andre snakker, du skal snakke... Nei, men jeg hørte du sa det kunne ankes, og da vil jeg at det skal ankes. Du skal ikke snakke, selv når jeg snakker, så skal du ikke avbryte. Nei, okay. Vi har en lang dag foran oss. Mm-hmm. Så det får du kommunisere direkte med din advokat, ikke via høytalene her. Ja. Det er et spørsmål til den sakkyndige før vi går videre, og det er rapport for barnesorten i kommisjon. Thank you.
at hun kan gi datteren i dag forsvarlig omsorg og vise til barnevernloven 21 første ledd første punkt om. Hun bestrider at datteren på noen måte har fått litt tilknytning til fosterhjemmet eller miljøet for øvrig, at hun kunne høre til at hun er der, subsidiær samfunn, at det til Angel Marias beste, at det blir gjennomført samverd om å sende der, og det rundt i barnevernloven 44, gjennomført 44 igjen. Fra tide så føres det et vittne, og det mors samboer, og det vittne vi skal høre på engelsk. Froland kommune mener at fylkesnemndas vedtak riktig både for bevisbedømmelsen og rettsanvendelsen, samt at fylkesnemndas skjønnsmessige vurdering er faglig forsvarlig. Derfor kommunen sitter i fjellene at det ikke er overbærende sannsynlig at hun kan gi Angel Maria forsvarlig omsorg, og videre anføres at Angel Maria har fått tilknytning til Norge for miljø i fosterhjemmet, at hun kunne føre til alvorlige problemer om hun skulle bli flyttet til sin mor. Og når det gjelder samvær, barnetjenestene at mor har svekket omsorgskompetanse, som har vært stabilt svekket over lang tid, slik at gjenforeningsmålsetning må oppgis under henvisning til en mor, og anses som særlig uegnet som omsorgsperson i en tilsluttning. Barnetjenestene anfører videre at sammen nå vil påføre Angel Maria en urimelig belastning, og at det i denne saken forligger slik spesielle og sterke grunner, at det riktig beslutter at det ikke skal være samverd. Så nevner man at fylkesnemnda på rett måte også lagt avgjørende på samlingsrett mot fremstår som Angel Marias beste. Berent Håvind slutter seg til det som er anført fra kommunens side, og påstandene fra både Berent Håvind og kommunene er at Froland kommune skyldig. Det var da helt kortfattet hva som er anført i saken. Da er det avtalt at det er noen av deg som står som på vegne av Froland kommune skal ha fått ord til fremstilling av saken. Vær så god, takk for at jeg har fått ord. Herrett. Da skal jeg presentere saken og litt nærmere om kommunens anførsel. Nå er selve saken presentert og sakens faktor. Jeg gjør at jeg skal gi det videre veldig, veldig kort. Nevne det helt sentrale i jussen, veldig kort. Og så skal jeg gå over på å ta en peke litt på noen sentrale temaer, og så skal jeg foreta en når det gjelder jussen, så kommer jeg tilbake til i prosedyren. Men vi har altså to spørsmål. Det er med tilbakeføringssaken. Det er regulert i barnevernloven paragraf 24. Hvor det er to alternativer. Det ene alternativ er om det er situasjonen der det er overveldende sannsynlig at mor kan gi forsvarlig omsorg. Og det er det der, eller beviskrav der, altså overveldende sannsynlighet. Det skulle blitt skjerpet beviskrav. Paragraf 4, 21 har også et annet vurderingstema. Hvis det er sånn at en som har fått en tilknytning til vennsynet, nemlig at det vil kunne medføre en alvorlig fare for hennes utvikling, hvis hun flytter hjem, så er det knyttet til at det da går gjennom et brudd med sitt nåværende miljø, så vil det kunne nekte tilbakeføring, selv om det skulle være ordentlig sannsynlig at noen kan gi for sånn. Det er de to sentrale temaer knyttet til tilbakeføringsspørsmål. Når det så gjelder samværsspørsmålet, så er det regulert i paragraf 4.19, men det er ikke regulert nærmere enn at fylkesnemnda forlagelsesretten skal fastsette samvær, eventuelt også kan fastsette at det ikke skal være samvær. Det fremgår i dette paragraf 4.19.
Men det fremgår kan være hvilke kriterier, hvilke vurderinger som retten må legge til grunn. Det nøyer meg nå med å si at det skal være sterke og spesielle grunner for å kunne gjøre et så alvorlig inngrep som totalt vekker sammen. Kommer grunnen tilbake til dette prosedyret, men nå kommer det også tilbake til hvordan det bør stå seg i forhold til EMD, og i forhold til miljø- og høyesterettspraksis. Før vi går inn på dokumentasjonen, så leter vi oss av sentrale tema. Det var et tema som kan gå litt frem og tilbake, hvor vi bor er psykisk syk. Men det var det jeg sagt, kommunen barnevernstjeneste har ikke kompetanse til å fastsette hverken diagnoser eller bestemte diagnoser hos mor. Sånn at barnevernet på det rekommenderer saken i å si om dette. Men det er viktig å understreke at dette er i utgangspunktet ikke noe stort poeng fra kommunens side om de bor av den ene eller annen diagnose eller er psykisk syk eller ikke. Det er mors praksis som på barnevernet er avgjørende. Og fra barnevernet vurderer jeg faktisk at det mer alvorlig hvis vi står i en situasjon hvor mor ikke på noen som helst måte har en mental utfordring. Men når det er svilfrisk, ja, da er det faktisk etter kommunens syn mer alvorlig den måten hvor mor opptrer. Og så er dette det. Den må spart før bare utsette mor en til for, det er det som er det sentrale. Og det er barnevernet hensyn, hvor det er bare en helt ukritisk valgfeld knyttet til publiseringer i sosiale medier, alvorlige anklager om forskere, barnevernet hensyn og offentlige personer. Det er dette legges utfølgelig. Det er merke seg at vi har en enkelt, en jente som står på hennes miljø, dette er en diagnosjon som til de grader med huset sosialt. Det er alvorlig, det må jeg. Det andre er at en mulig realitetsorienterende mor, nå er i faser sånn som hun er nå. Alle vil komme tilbake til det, når mor er medisinert, så kan hun fungere veldig godt, som bruker medisiner av fasene. Det er mulig å være en desorientert ro. Det er mulig å få en realistisk dialog. Hun sitter fast i de andre ordene. Og hun er også uten forståelse for. Det er neste innsikt i hva dette gjør med innsikt. Det er ord hun har kommet på sosiale. Når jeg er ingen egentlig bare for å peke på noen av disse situasjonene. Og det siste. Engels andre. Barnevernet har et par av 6-3 bestemmelser som sier at det skal høres, og det skal legges stor vekt på hva barnet mener, etter deres alder modne. Det barnevernet mener syn at enkel stemme må høres og tillegges vekt. Og i sammenheng, for jeg finner noe, er en sak der hun forstår det på sammenheng. Og det er sånn i barnevernet sak, at barn har forståelse av hva betyr det, eller ikke igjen hva betyr det, men det er sammen, men egentlig har en alder og en modenhet, hvor hun åpenbart har en forståelse av hva de ulike alternativer tilbake på denne sammenheng. Da vi så går over til dokumentasjonen, og da får vi en situasjon da kunne jeg mot neurologisk demens. Tilbake i juni 2014 ble en enkel akuttplasse i forbindelse med at mor ble tvangsinnlagt ved Sørlandets sykehus. Og det ble da fremmet til altså sommeren 2014, og det ble sak om fylkesnemmer, og vi fikk det første fylkesnemmsvedtaket i januar 2015. Og
for det er inntatt i utdraget på side 9. Da er det da, administrator som styrer. Å oh, ja, da. Det er godt nok. Da ser vi på side 39. Da finner vi 26.000 og 20. Og dette er da omsorgsvilje. Så kan vi komme inn på det, men hvis vi går inn på side 50, side 50. Og hvis vi da skroller litt ned, vi kommer til 34. avsnitt. Ja, det er ikke noe på andre avsnitt. Hva faen er det? Jeg skal ikke. Det er noe veldig god. Sånn. Ja, der er det. Etter den plass fremstår Angel Maria, og jeg sitter der. Dette var altså situasjonen på omsorgsdiskussionen. Etter denne mening fremstår Angel Maria, som er et barn med et særskilt behov for 24 voksne, for struktur og rammer, samt behov for å være barn på 8 år. Uten voksenverdens bekymringer, særlig på barn med Angel Maria, som ble så flyttet de voksne. Hjelpe som flukter og flere vanlige perioder før dette. Min og mente at hun fører endelig til samtaler og utvendelser om sykehusavdelen for Datte Abu. Nemlig viser til beskrivelsen av Heidi Koldestad fra en utstrakturen av en startet og utgangs i livsomtid. Siste setning. Engel Maria sa selv at hun hadde for mye i kode. Dette viser også den Engel Maria. Flere beskrivelser svært for kroppsøkken, mot voksne og som ukjent. Det var altså, og så kan jeg si at det var en veldig synd, var en veldig fin utvikling i fosterhjemme. Så den barn jeg vil ha i dag, den er knyttet seg til noe til, blant annet synes jeg det er på 45, for det er heldigvis at det var alt har funnet sted, noen omsorgssvikt, og at han barn var han først og slett trygg på gamle på det tidspunktet. Så går vi på det neste avsnitt. Og leser de to mest avsnittene, som begynner med det fremstår så klart sannsynlig. Det fremstår så klart sannsynlig at Nora hadde en svært vanskelig oppvekst, og at hun også har hatt mange belastende opplevelser som hun vokser på senere i. Hennes bakgrunn har etter nemlig en pågående psykisk skade, noe som påvirker henne, og så som omsorgsperson. Hun er diagnostisert med posttraumatisk stresslidelse, og en uspesiell personlighetsforstyrrelse med 100% utrygghet i utredning på grunn av psykisk sykdom, så følger hans de barn og sykehusbordene om noen voksen kan. Hos historien gir sammen at problemer ser det som kriminellig, og blant annet problemer nærmest som kriminellig stærmer. Men det hendte psykologer som fastlegger to om 2009 og 2012, fastlegger stedet økende angst i henvisning til 2012, psykologer Gunnarsen hadde to konsultasjoner med mor til 2009, en i 2010 og 2012. Han opplevde at bare mange problemer at det var psykisk ustabilitet. Så tar han angst, uro og ustabilitet, begynner å simulere henne som er i fast hos, liten vil ikke gå inn i egen problemati. Hun viser liten selvinsikt og har bare fokus på årsak og problemer. Hun var ikke opptatt av å forbyte seg i sin egen problemati, hun også kom inn i behandlingsprosess mot henne, og hun redde henne som behandlingsmessig sted. Denne saken, ja, vi kan bare gå til konklusjonen. Den er at det er kommentert. Det er til grunn av at det er beskyttet av en omsorgsoverfattelse. Vi ser ikke hvor. Jeg tar det seg øre her. Ja, omsorgsoverfattelse og plasserer min post på kommentert. Og den er fastsett det samme i gang og i år. Saken ble vært inn for tingretten. Avventningen som er veldig bekymret med saken videre. Saken ble forvandlet av i tingretten, og var ikke stilet ut. Utover sommeren av høsten 2000. Så høsten etter omsorgsovertagelsen, så eskalerte morsmangelforstillinger, og der begynte det alle på høsten 2015 hos en overaktivitet på Facebook. Påstander om mishandling i fosterhjemmet, at hun blir utsatt for menneskehandling, at hun ikke seksuelt utnyttet,
Med grove anklager mot barnevern, mot fosterhjem, mot ansatte i kommune osv. Hun søkte også da kommunens alle kontorer, og det endte med en nedlagt besøk på. Det kom også inn til fylkesmannen. Masse av flossesten klar. Hvis vi går til side 55. Så ser jeg at det er et avslutning ned fra fylkesmannen som opprettet krisen. Nevner dette fordi at jeg blir påstått mange ganger at jeg aldri har hatt noen på alvor noen av disse anklagene. Da fremgår her, ser vi ned oss på det som vises nå, sakens dokumenter, altså i dokumentene, og så går vi inn på side 59. Det er andre avsnitt. Fylkesmann gjør det større også bevegning. Det er altså opprettet til som sak og fylkesmannen sier. Det er en meget spesiell sak. Det er grunnlagt for dagens liv, så det er hos psykisk ubalanse. Alle i vår første møte med mor ble det klart at mye av bekymrene foregår i mennesken. Etter hvert utover høsten er dette vi svært til. Og hvis vi går til side 66, så ser vi hva fylkesmannen etter å ha gjennomgått det, og vi ser en samarbeidsuttalelse. Så ser vi på side 66, helt nederst. Det er klart at her må vi lave litt til. Her er skrevet 3. Nei. Da må vi litt opp igjen. Hvis jeg går til side 59, men det er bra. Hvis vi da holder ut der, så får vi se til de kommende dager. Så sier 66, da er vi ikke sendt oss etter på 16. mars 2016. Ja. Utenær. Men vi har snart, men vi har snart. Det er fylkesmanns. Hvis vi skal holde litt der, så ser vi der. Nå får vi stå på her. Det er fire andre ord. Vi tar det. Det er ikke dokument der, da. Så er vi på dokument. Det er hvordan dokument fylkesmannens avgjørelse. Ja. Og det er vi på konklusjonen. Jeg sitter bare og tar det her på, det har vært gjennom. Det har vært mange samtaler hos alene med barn, både priset og barnventes, og med hyggelige journaler. Fylkesmann mener at kommunen har gitt faglig oppfølging av barnet i fosterhjemmet. Det har vært en utfordrende situasjon med mor som i øvrige grad er blitt syk, barn bestemte av de første og arbeid som er gjort en kort dokumentering. Fylkesmann finner ingen til bekymring for at enskilt i dette blir utsatt for vold i fosterhjemmet. Det ser tvert ut til at hun får god omsorg. Altså, og den er bare slett gjenstand for enskilt. I 2016 får vi fylkesmanns sak nummer 2. Hvis vi da går inn på side 62. Så ser vi at vi er da 16. mars 2016. Skal ikke bruke noen tid på det annet enn at vi går rett til side 73 og ser på konklusjonen. På den slutningen var altså Helena Grene Karlsen gis ikke sammen med Hinsen. Hvor hvis ikke alle kontakt med Hinsen, per telefon eller sosiale medier. Så stopper jeg der, og får gjøre dette oppmerksom på. Det er det detaljet som fortsatt står. For det har vært flere saker senere, men hun er ikke i et medhold. Så det er dette vedtaket som fortsatt er det eksisterende. Men, tross for det, så åpner, så beror medisinær, mor fungerer klar, bedre, og barnevernstjenesten, til tross for dette, åpner for samvær. Og da er det samvær,
för det är rätt att politikerna bekymrar för en till kostnad. Det är viktigt och det är att bevisa att varan tjänsten har men för och inte sitt fast i det som har varit tidigare. Någon situation har varit där så åpner varan en för samband. Så vi kommer tillbaka till det har också skett senare. Sommaren 2017. Efter att det hade vært en del samverd og mål, så ble barnevernstjenesten bekymret igjen. Den merket endringer mors adferd, og det ble pågang, større og større pågang, utlevering av dokumenter, hvem skal treffe egentlig med, telefonkontakt, og så videre. Og så starter igjen sommeren 2017, en enorm historisk aktivitet. Da er vi tilbake. Menneskehandel på tur, i saken seksuell overgrep, og så videre. Hun opptrekker også en profil i enkelt navn, og skrev som om det var enkelt selv som var i dette. Men det resulterte i en ny sak, og vi fikk i oktober 2017, side 74, en tredje fysisk sak, side 74. Og hvis vi går til slutningen, da må jeg se det 6. oktober 2017. Og så går vi til slutningen, side 84. Og da ser vi hva om oppmeldelseomsorgen, men det tar oss ikke til følge. Så, i januar 2018, så eller over høsten 2017, så at mor igjen hadde en innleggelse på tvang, og vi medisiner. Det betyr at det fungerer mor. Det er det igjen, og det er jo at i år 2018, så åpner barnventens linje på samme. Og da var fire sammen. Februar, mai, august og november 2018. Og det var gode sammen. Men vi går til side 89. 89. Nei, 89 er det unnskyld. Det er en side. Så ser vi at det er sammen med Egil. Men jeg vil bytte det. I og med at Mikkelsen ikke har dokumentene, kan du bare si dokumentet du er i? Jeg skal gjøre. Når vi ikke har... Takk, jeg skal gjøre. Jeg kan gå. Ja. Da er vi altså i et journalomtrat, 21. gjelder 2018, som fikk oss et samverd en gang med Ingebjørn på plass, helt med mor, og som er notert fra Ingebjørn Andreasen som var den andre. Og hvis vi der går ned på slutten av siden, stopper der. Og så sier han, det er en uhøytidig stemning, uvidier, uomodaten, engelsk og familie, og viser tydelig at hun koser seg og har glede av sammen. Her vil jeg si, jeg har ikke vist den andre sammen. Gleden kan jeg til å bli tre foregående sammen, hadde vært fine. Gode, fine sammen. Det var en periode også, hvor jeg må begynne seg med. Så står det, Engel snakker også på hjemme. Du sier hun at det er fint sammen. Du lurer på om det er mulig at man bare kan lære enn å synge på hvordan du er kan få det på tiden. Sier det heller at det er nå, så er det vanskelig fordi hun treffer mamma så sjelden. Men under den sier at dersom hun etter hvert ønsker å lære enn sang, så er det også andre som kan lære enn det er for sånn. Da vil vi videre til neste. Så går det. Men hun skal også starte utredning, og så sier hun litt av det. Så det var precis startet utredning. Det åpnes egentlig lett å snakke med, du snakker mer eller mindre enn 45 år tilbake. Det åpnes at det med spising oppmiddel som en ond problem for henne. Hun har ikke lyst til å ta rett oppe foster på, for hun er en skandisk. Hun har også et stort fast rikim, og begge disse to temaene, og hun også
hadde talsperson sitt i forbindelse med saken i Henvik, at dette er tatt opp til neste forstår Jens besøk. Så skjer det rundt nyttår. Altså kort etter dette, så vi går igjen mer aktiv i sin kontakt. Annerledes er de bekymret, for det er dette man har opplevd. Man opplever en endring hos mor. Mor har da gått til behandling i relativt lang tid, og hun blir aktiv, og barnevernstjeneste, og hun kommer til barnevernstjeneste og fremlegger dokumenter på at nå blir hun med kontakt. Hun ønsker tilsynsrapport, hun ønsker å få samvær, og blir utvidet samvær og samvær med overnatting, og så kommer 10. februar 2019 kraven tilbakeføring. Og i forbindelse med det kraven tilbakeføring, hvis vi går inn på side 92, så fremlegger hun da en del medisinske dokumenter. Det første som på side 92, det da en uttalelse fra Dr. Camilla Fugt om at mor har en kronisk sykdom, og at det kan gi psykiske utslag. Det blir også fremlagt en uttalelse fra fastlege Robert Burman, siden 93. Datert 28.12.2018. Og skriver i siste avsnitt, undertegnet har møtt pasienten regelmessig i høst, hun har vist fin kontakt, møtte alle avtaler, presis og samarbeidet i godt, følger stoffsykelsen. Jeg har ikke fremkomst psykiske symptomer, eller mistet om aktuelle psykiske lidelser i løpet med pasienten i høst. Og hun fremstår høyst motiveret for tett oppfølging videre. Hun har undertegnet sykehuset, og hun vurderer seg godt for hvordan stabiliteten hun har vist de siste 16 årene skal få seg. Det er altså undertegnet 28. desember. Og som jeg viste, gode sammen. Så er det også en uttalelse fra psykolog Else Bachmann, dokument 90, eller siden 90, der er vi. Vi ser at den er datert 9. januar 2019. Og hvis vi går ned, så skriver hun, hvis vi ser på somatisk helse, psykisk helse, der står det, tidlig beskrivelse av psykisk realist epikrise som på sånn. Ja, og det viser seg at vi har bosatt vi skal litt videre med nå. Ja, aktuell psykisk lidelse. Hun oppfyller ikke, hun har impulsintervju, psykotisk lidelse delen. I samtale undertegnet har hatt med pasienten fremgår det ikke tegnet psykosesymptomer. Undertegnet har hatt kontakt med pasienten siden 3.18. Ifølge pasienten har man ikke brukt antipsykotiske medisiner siden november 2017. MSG vet at hun bruker at hun er psykisk helse uten i 2017 av psykologspesialistisk i ubrukeren. Pasienten skriver stabil funksjon og stabilitet i psykisk helse de siste årene. Det er altså faktisk sitt inntrykk av pasienten i løpet av de siste årene kan ha vært stabil psykisk. Ingen psykotiske symptomer i form av vannforstillinger og fanerater. Fakta de siste årene har to hjemmesøk, syk telefonsamtaler og et ambulerende møte om fagbladene med å hente vannmøn. I tillegg har undertegnet hatt seks kliniske samtaler med pasienten. Det har ikke vært en annen takt for de tensialene vi også skulle høre. Det har ikke vært en annen takt for at pasienten i løpet de siste årene har stabil stentisering og ikke beskrivet som utfordringssymptomer. Vi beskriver stabilitet det siste år, psykisk og fysisk helse. Skåpen normal på hårde og alt observasjon. Hun har vært her for alle realiteter. Hun gir god kontakt, god i kontakt, ingen valens. Selv om jeg ser en nøytral, men hun holder tråd i samtalen, har god dialog, med svart adekvate stille spørsmål, det fremkommer ingen tegn til forvirring eller desorganisering, men har gode ansiktsklinikker, vi går og skjønner kontakt i samtalen, fremkommer ingen vannforstillinger, ingen skose, ingen synsel, hørselshandelssituasjoner, men bekrefter også dette selv i kontakt, og opplever at det er stabilt, synes. På
Konklusjonen i samtalen og kontakt med pasienten ved å begynne med infarkt at hun ikke vet at begge har få stillinger på en kveld, og at disse ikke kan ta seg av andre slik som de gjør. Ingen påfallende tema i kommunikasjon eller i kontakt. Hun beskriver nå et kort samarbeid med barnevernstjenesten i Ola etter møte med barnevernet. Ja, spesielt på hennes advokat i desember 2017. Men hun har ikke lenger negative tanker på å få fosterhjemmen til datteren. Jeg stopper der. Dette er altså skrevet i januar 2019. Og som jeg har sett, de beskrivelsene og kontakten de har hatt, det er også talerverdens fungering. Men fra hans oppfattning, 2018 var en veldig god periode for henne. Som akselererende, 10. januar, kom krav om tilbakeføring, og barnevernstjenesten var da på slutten av desember, og frem til 10. januar, opplevde at hun endrer seg igjen. Og det går fort. Da kommer igjen, starter ganske raskt fra våre 2019, de samme anklagene. Vi har sett at det skriver hos Bachmann her at hun tror at hun var, eller mener at hun var det bra, og at det er fint, og så brister det igjen ganske kritisk. Og vi må si det 99. Så jeg har inntatt. Unnskyld, er du klar at du brukte inn, men jeg var vittenheids med at du tok et bilde av skjermen hun har positivt gjennomt. Det har du altså ikke anledning til. Hvem? Hva? Hva er det som blir sagt her? Det blir beskrevet at du skal ha tatt et bilde av et dokument. Bilde av et dokument? Jeg sitter og skriver her. Jeg har begge hendene mine fulle. Nei, for en stund siden så tok jeg nok telefonen av hånden. Nei, jeg ser her alt jeg skrever da, mens Leif Oskar Olsen snapper. Så har jeg så. Ja, men jeg har ikke. Jeg sitter her og skriver. Jeg skriver ned. Jeg sitter her og skriver. Jeg har ikke tatt noe bilde av noen ting. Jeg har penn og papir. Penn i det ene hånda og papir i det andre. Alt dette jeg har skrevet mens Leif Oskar Olsen har pratet. Jeg har ikke tatt... Nå går vi videre. Ja, takk. Jeg skal ikke ta noen bilder av noen. Nei, men må ikke hun begynne å få vrangforestillinger av noe jeg gjør, ikke sant? Jeg sitter her og skriver, og har interesse for min egen sak. Jeg har ikke tatt noen bilder. Jeg sitter og skriver. La meg nå få lov å sitte og skrive min egen sak, da. Takk. Det var sagt om at du hadde tatt bilder av skjermen. Jeg har ikke tatt bilder av skjermen. Jeg sitter her og skriver. Du kan lage... Nå avslutter vi dette, og det er rolig som går videre. Takk for det. Det jeg ser på siden 99, her kommer det en takt av en rett i Facebook-innlegg, sms'er, e-poster fra motivarmeldtjenesten i denne perioden. Skal ikke gå gjennom det, men bare hvis du ser, hvis du ser det første, her er barnet en mishandler, som mishandler datteren min, Jens Wigland på Viglandsvei, oppgir altså fosterfars navn, adresse, og hvis vi scroller nedover, Så ser jeg at hun oppgir navnet og adresse. Skåler vi litt bare nedover stedet her, så kommer altså bilder med at man tar politi, der kommer bilder av forskjellige, der tas inn bilder av, der er bilder av fosterfar. Sammen med min datter blir det mishandlet i fosterhjemmet, og så videre. Jeg har tatt ikke denne meldingen, men jeg starter å gå gjennom det. Det ligger en rekke rapporter her. Der ligger også rapporter at hun kontakter barnevernvakter, Gavendal, barnevernvakter i Kristiansand, og så videre. Hvis vi går inn på side 134,
Og tak i den mand, det var igen, og alle disse arbejde sammen. Nej. Jeg måtte sige, at det er lige her. Er en samtale med en til Maria. Og i januar 2019, når jeg var med og sige, at vi skulle lidt ned på det. Ja, og der står. Det siger, det siger Steven, at hun ikke vil flytte til sin mor, for hun er syk, og hun har det fint. Hun siger ellers, at det gør ingenting om tredje mamma. Vi har mange av vennene henne, synes det er litt skummelt med mamma. Hun har snakket med vennene sine, og vi vet hvorfor hun vil forstå. Hun sier at hun har vært på nettet for å kikke, hun har blant annet for innstillingen på YouTube. En sier at hvis du åpner profil på Facebook, hun sier den at det synes jeg vi skal vente med, i alle fall et år til. Og når jeg snitt er god samsommer, det er ikke noe jeg forteller om hvilken som du har. Det er bare en utfordring at du viser min kursavne til sin mor nå. Men hva er det du gjorde den første tid fra din klasse? Det var vi som skal sitte på i forskjellene, og det skal gå med den. Så kommer da en fjerde fylkesnemssak i mars 2014, side 137. Jeg har fint under vedtak, men ser vi den hjemstede og ingen andre, den blir behandlet såkalt forventet. Det vil si, bare ser det på skriftlige dokumenter, og på 134, 134. Og for alles.
Ja, gick ner. Yeah.
for via dokumenter i nye ting, som da postet på Facebook fra denne perioden, når jeg altså oppgått i 2020. Og da en rekke dokumenter nedover, igjen det samme, eller de samme påstander, at hvilke agents som legges ut, kan godt ta det, der ser vi hvilke agents og agents. Og skal vi litt nedfra. Litt bare lenger. Ja. Jeg kommer igjen i samme anklager, men ikke i samme tingene. Jeg skulle... Der, stopp der. Her ser vi lenger ut bildet. Dette er bildet som jeg tatt av en tid, som skulle dokumentere at du har blitt vært på. Dette er lagt på Facebook. Skåler vi litt ned i vår tid. Her finner vi bildet av posterfor. Legges ut på spor. Vi skal bli posterfor, vi bare skal gå ned i vår. Så kommer et bilde av en tidligere figur. Og dette er bare like utvalg. Her er det som er denne blodmerker. Og min datter blir mest samt i forskeren. Dette kommer ut. Stopp der. Dette legges ut på feltet. Dette er datter som er 15 år. Disse bildene blir falt under sånn der. Selv om det var tilsyn, så er det at du må gå og komme inn på toalettet og få av en til å gase og ta disse bildene. Som da er bevis fra mors side på at Indiens utsettes om i samfunnet. Og tenk selv, en jente på 15 år nå som skal ha å se disse bildene og venner og miljø. Det er skrevet tenkning. Vi går på side 202. Unnskyld, men jeg vil bare forstå, jeg kan ikke se hvilken bilde han snakker om, og det er litt dumt. Jeg vil gjerne se hvilken bilde han snakker om, hvis det er noe... Hvis ikke vi som advokat har sett deg det faktiske utdraget... Nei, jeg vet ikke om jeg kan se... Ja, men for nå, hvis det, du har bildet der, så kan jeg se det på din computer. Jeg kan forklare det kort. Det er to bilder som er tatt under siste sommer i august. Du har tatt et bilde av Angel, der hun står med en kort trøye og en truse, og som viser at du har, etter din mening, at du har blåmerker. Ja, det er fra 2015. Hva? Det er fra 2015. Ok, fra 2015. Ok, ja. Det er fra 2015. Ja. Ja, men da er det viktig å få det riktig. Så går vi inn på side 202, siste avsnitt. Det er en samtale med Angel, som Gabriel bare har her, og sier at det er det siste avsnitt. Saksbehandler spør om hvorfor jenta vil ha gått ned når hun treffer mamma. Jenta svarer som i tilfelle. Jenta forteller at det var en gang at mamma var syk, men så var ingen døgn her. Så vi gjorde ikke noe. Alle trodde mamma var frisk, mamma trodde det var sent, men det var fordi hun var syk. Jenta sier at mamma har to bilder av blåmerker, og at hun alltid har blåmerker på sommeren. Jenta sier at hun ikke vil treffe mamma hvis mamma er syk. Fra februar 2012, og det er jenta som kan ha en krise. Og fra oss. Vi trenger ikke gå inn i det, men på side 208 er det så en begjæring. En begjæring er fra barnevernstjenesten som knytter seg til sommer. Altså der vi får nåværende sak. Og går vi til side 236, så har fylkesnetta. Side 236 er det på fylkesnetta-saken. Så bare for å si det. Vi har fått to saker. Først ble jeg fremme en sak om tilbakeføring, og så om plass, om mer samverd, og så senere kom vi tilbakeføring. Grunnen til at ikke de kom samtidig, det var jo at det siste saken var oppe i tingene.
som tråk mot Thomas Vettbank. Og det gjorde at man fylte seg mot staten, hvor man må vente ett år før man kan reise ny sak. Og da fikk man den situasjonen at tingretten behandlet bare tilbakeført saken. Og da var det NATO-en på Sandberg. Så når det var gått etter nå, så kan man tilbake krav på mer Sandberg. Men da var det for tid å kunne kreve tilbakeføring. Men da måtte man vente til det gått ett år før tingretten sa, bare så forklare akkurat det der lille tekniske hvorfor man fikk bare to saker. Da er det saken om Sandberg. Som fylkes ned på 18. mai 2020. Og der ser vi også at det var en nemste dame Kjønstad, som fylkes ned har besluttet at det også kunne behandles såkalt forbygdene. Her vi skal gå til side 243. Ditt på siden der står, ditt hver og hånda som står på tredje, Jeg har litt, det tas opp for det viktig at det enige blant annet litt tilfeller det som sagkunnige har skrevet i sin rapport, at det kan være at det blir en kontakt med noen. Det er viktig at man ser at i motsetning hva som ser i mange andre saker, at når fylkesnæren har vært med sagt sitt som fylkesnæren, og så justerer det. Da vi er en del av en praksis i forhold til det. Side 271. Og vi videre her, fra side 271 til 233, så kommer altså Facebook-ting, der kommer SMS-er, der kommer, ja. Der er, så kommer Facebook-innlegg, og det er de samme tingene som nå kommer igjen, det er dårlige bilder. Men det er tekst, og det er bilder av første sted, alle som påstår seg å være involvert i det. Trenger ikke gå inn på dette, men det var for å vise at ord også har vært aktiv. Og fra vår siden først har vært aktiv hele tiden, inntil dags dato enda. Og her er det lagt frem en del, jeg kunne vært lagt frem det tydelige støvlet. Vi går da til side 38, står det her, det er feil, vi skal melde. Ja, vi kan gå til side 356. For der er vi over på referat av barnesamtale. Og der er, nå er vi på saken tilbake før. Der er det med barnesamtale som fylkesnæren har, når de skal behandle saken tilbake før. Hvis vi går på det tredje siste avsnittet her. Hele svaret, at du ikke har lyst til å flytte til den. Men har du greit i forskjellene, så ikke får lov til forskjellene sin. Du har flere gode venner her, og to hunder som du ønsker og ikke ønsker for deg. Og spørsmålet var noe mer, men hvis du får si med den som du venter, svarer jeg egentlig at du har blitt innomhet på det siden. Jeg vet ikke at saken har vært en samtale med en til, men jeg synes det er viktig at jeg også har med seg om vi faktisk er også i forbindelse med å flykkes den der behandlingssaken. Jeg vil også gå inn på side 374 i flykkes den der saken, eller den er ikke på side 364. 364. Da ser vi at i 12. november så kom vedtaket, det er også forventet og behandlet, som vi får sette tilbake før. Vi er på inn på side 374. Jeg ser her på inn på fjerde avsnitt. Dette legger også til at en som tar kvitt og setter forskjellet.
skolen, og være når det er en skib, og at det kan føre til alvorlige problemer for hende, der som det skulle flytte til den mor mål. Jeg vil bare få her nå på 44, en plus med en anse. Som team, det vil si, de som åtte jenter, skolen og besikre, hun ønsker heller ingen endring i alle sine situasjoner. Fostre investerer vi, som alle familier, i dag, der som det skulle flytte til hos en linje, vi lette nevne asyl, stor sannsynlig for at hun opplever dette som en stor del. Hun mister sin kvinn, som far, så stabile vokser, som hun står til hjemme med dette store belastninger. En til en utgangspunkt er sårbar barn, en sikkert hun har opplevd fra morsen. En flytning som er uønsket fra hennes side, kan føre til alvorlig rammer. En til en start av denne, vil vi se selv en skrive fasen. Vi må skjermes, støttes og flyttes. Det kan best skje i postbordet. Og hvis vi går til siden 376, det er siden vi gjør, så kommer slutningen. Tenk hvis vi må la det grunn at ikke skulle få noe som kjønsk, for det er bare et verkelse, at det viser et tatt av 421 første her, første form av en program. Det vil si, se sammen med det skjes, hvilket er fra to kulturer. Både at bo i, og ikke over et sannsynlig at boken vi forsvarer også, og også at det er en sak her at livet var fylt. I tillegg til de dokumenter som vi gjennomgår, så får vi gjøre en sak i dagboken. Jeg går ikke inn saken vi er her, og kommer til å sikre flere for den grunnlig forhold, som en av vår side ikke finner nødvendig å gå inn på den saken nå. Den ene retten ønsker vi skal dokumentere på personen med saken. Ønsker vi gjøre det, eller? Nei, da avslutter vi det. Så nærmest det var veldig kort på vår side, at da er det en dag noen dokumenter. Nå får vi et vittne, men fra siden 428, 430 og 434, tenk å gå inn på det, er det fremlagt dokumenter i anledningssaken som strengt tatt i kommunikere som vi tar ut. Vi er oppmerksom på det, men fra denne side vil vi si det noe med lavsikt. Da viser jeg bare til sluttinnlegget, det er ikke at vi har det, for vi kommer inn etterpå. Men sluttinnlegget som er notert den 3. januar 2021. Påstanden der er enkelt, for den gjelder likelydende i begge salgkontoret for samarbeid, og for bakgrunn, hvordan kommunen er flyttet. Takk. Ja. Pause? Yeah, there's a mute button somewhere. I don't know where it is. Yeah.